Du har hørt på det daglige syntriff i dag. Du vet at du må fylle hodet med noe syntriff hver morgen. Jaga yo, for dem som ikke vet hvem jeg er, la meg få lov å presentere meg selv. Her er You Crack the Dawn, svarte Peter Man, Granddad oppi Crack Lab 5. Og jeg har tatt med meg flere enn meg selv. Jep, det er flere på scenen i kveld. Jep, dette er mer et familieshow. La meg se om det er flere som blir på. Yo! Flaske Phantom, er du med? Er du Phantom, sier du yeah? Hvis du ikke visste hvem det var, la meg presentere karen, her er Phantom. Gratulerer med dagen for faen, her er du kara som lager kaos. Har det ikke bra hvis ikke alle folka har det bra nok. Har du det bra? Hører jeg ikke godt nok her, hva var det du sa? Skal folk deg bra nok? Hvor er Oteren her? Kan noen av dere si meg hvor Oteren er? Kan noen av dere si meg hvor Oteren bor? Ja, han er dobbelt dose. Bror, da noter den, det her er crack lab det neste. Olden, noe som han tøysen på sitt beste. Olden, jeg helvete på hver jack av gjeste. Bare kødde en fans, vi har ditten som den blæste. Apati, er du med meg? Oh, apati, la apati opp på bena. Yo, apati, han er kaldt opp på scenen. Jep, det er pappaen din, her kommer apati. Crack lab, vi har tinga, du blir høya. Vi stepper inn med full av angst og ringer under øya. Men vi leverer hål og dobbelt dose på lag. Hvis musikk er do, er vi overdose for faen. Hvor er froskens? Vet da faen? Hvem er froskens? Frosk, er du klar? Han karen her er alt for gal. Her er frosk, a.k.a. Mr. Frosk for faen. Jeg er ikke doktorgrad, men jeg kan ordne medisinen. Snakke fleste preparater og kan ordne rett på timen. Jeg kan få deg til å smile, jeg kan få deg til å grine. Bare sørg for av med casha, eller få deg en på trynet. Alle roper på mister. Mister! Alle roper på mister. Mister! Sist ikke minst, bare siste på. Her er han som de kaller for Mister K. Mister K, kongen over bongen, det var meg. What? Nå er det bytta ut med Stålerstad, ja greit. Dissing er en menneskerett. Si noe dritt om gutta og forfiser ingen ekspandert. Crack lab, baby.